Så det tre stykker som liksom står og skal ikke skyte på den, men skyte på feller? Nei, det to som sto her nå. Ok. Men skal vi skyte på den personen, eller på fellene? På fellene. Okay. Det mer Murph som løper først til denne. Hvor det de uinner henne? Ja. Nei! Vinner vi nå? Jeg har ikke gått sikt en gang! Nei, men du mør! Falt du av! Jeg fikk en bil i håret. Og jeg fikk det. Du ikke tjukk nok i hodet. Nei. Jeg fikk en bil i håret. Først, synes... Når jeg skulle hoppe der på første hoppet, så trapp jeg døra for at jeg får ut til venstre, så kom det en bil og trapp meg i håret. That's gotta hurt. So fucking stupid this game. Oh, wow. Ah! Nei! Ja, da. Skjønner. Jeg satte meg fast ved vindmølla. Jeg fikk ikke lov til å hoppe gjennom. Han er litt kom... tykker den vindmølla. Jeg kommer liksom forbi bladene, men jeg satte meg fast på andre siden av bladene. Imellom vindmølla og den containeren, eller hva det var for noe. Nei, what the fuck? Du kan ikke... Åh, wow. Du må liksom hoppe bort på vindmølla. Ja. Oh shit, det var close. Ja, for tidlig. Hva ja? Ja, jeg ser det nå da. Men, kan vi ikke bare skyte nå, så vinner vi? Du skjuter han da. Blir jo for lett. Ja. Jeg vil skutte han. Go for it. Skjuter han igjen. Nei! Den laste bilen rett på at rydde vi. Nice! Tryner det der. Kom han, løp nå da. Løp nå da! Løp! Run for it! Se tenk, ja da. Hva ser for det jeg rører meg da? Nei, gjerd! Hva faen? Samme plassen. Skal han komme seg bort til tanken liksom, og bare vinner? Når jeg kommer til tanken, så kan jeg drepe dere. I tanken liksom. Og da vinner vi. Ok. Jeg tror du skal være jævlig forsiktig med å snu de tårene feil vei der. Det er sånn at man må boksa inn det. Dette var egentlig en jævlig genial idé da. Sånn, lage et sånt kart. Mm, det er litt artig. Men hvordan er det de får til å plassere ting så høyt opp i lufta og sånn? Jeg tror du kan justere høyden på tingene. Er det ikke sånn at du ikke får lov? Sånn. Ups. Falt du ned? Nei. Ja. Nei! Nei, kødder du! Det gjør du faen med, jo. Det er ikke lett å ta. Åh, da jeg fikk en limo ut, så overlevde han. What the fuck? Figuren min løp bare rett ut døra og stupte fremover, han.
Jeg vil ikke være med på det, da han holder deg igjen. Ja, jeg håper det er tricky. Ja, hva var det gøy det der? Faen meg! Oh. Come on, Murph. You got this. Hva da? Ja, ok. Skal jeg vinne? Nei! Så er det neste. Kom an, ja da. Close one. Nei, jeg venter til de er enda lengre opp. Mind games her. Oi, what? Jeg tar sjansen her. Kom an, kom an. Ja da! Faen! Nei, jeg kom i klem mellom en bil, så spåner jeg og bilen ned på bakken. Nei, så trynte. Fuck! Yes. Nei, flammen slår meg ut. Her. Der, ja. Jeg vet ikke. Han har overlevd. Oi. Hadde du fallskjerm? Nei. Jeg kom i klær. Jeg stod på deg, så hoppet jeg bak denne bilen her. Kom jeg i klem bak bilen her. Og så, ja. Da spånet jeg plutselig på bakken. Match loose, fuck. Jeg ble snipet, Hauga. Ja, jeg måtte jo si til deg nå. Når du er på bakken sånn, så er det jo toast.